Skal vi se hvor bilen din er. Der. Ja, nå kan jeg sikkert skru av. Jeg ser ikke den. Du kjører forbi nå. Hæ? Se klokka ett for deg. To. Nei, ett. Hva? Jeg ser ingenting. Skru av lyset ditt, da. Nå står du Hvor er midt den på veien for oppå der nå? den. Da, ser du på? Ja. Oi, jeg skal helt langt over. Hvor du Der, ja. Men med meg så svever han opp i lufta. Er det flere der, eller? Fremdeles langt over. Hva faen da? Jeg skjønner. Jeg ser ikke bilen. Jeg er med meg i bilen en annen plass. Da blir siste forsøk. Der traff jeg. Og der kom han! Ok. Kan være spot der, ja. Ja, hvis jeg ser på map, så er det sånn spørsmålstegn. Jeg vet ikke om du ser det, men det Hvordan? er rett nord for oss nå. Sånn på Ah. venstre side av veien. Vest side av veien. Nei, det er ikke med. Men hvis du holder over, så kommer sikkert opp vehicle eller noe sånt. Ja, det sto vehicle. Det er det samme som i stad. Ok. Jeg Men det kan være abandoned vehicle. håper det. Ja, det er tilsatt at det er folk i nærheten. Se på det. Jævla. Kom an der. Ah, sweet sikt, da. Hva sikter du da? Var det bare sånn Hva ser du? Nei, vanlig red dot. Men var, virka jævla presist. Ok. Er du fuel av? Nei. Tenkte jeg bare skulle være litt mer cautious enn det du gjør nå. Jeg bare flytta bilen, så han ikke står i veien for rotoren. Contact civilian, sa du? Oi! Han ligger under heliet. Rett under heliet. Ser han. Fuck you! Du overlevde? Nei. Ah. Fy faen, for idiot. Hvorfor ligger han under det? Hva heter det? Spark. Oh! Det er flere. Han tok Au. det. Overlevde du? Jeg tok én. Til, Han lå altså. under. Ja, altså én til. Han er spawna 7,9 km unna uten noe som helst å se med. Og så er det en bil. Faen, jeg ser en til her nå. Tok han. Nice. Jeg fant en bil, så jeg kommer opp her. Er du nær? Ja, han holder på å kjøre om meg. Å, de pyrgos. Faen, ass. Han kjører etter meg nå. Nei, hei, jeg fyrte fullt av skudd på han, og så heiv han seg etter meg. Jeg måtte respawne igjen når jeg var 15 km unna.
Jeg bare refueler, også fordi jeg holder på å dø, og mange holder på å vann. Så jeg må nesten bare lute noe vann, så jeg må bruke opp... Ja, jeg må stikke ut om et halvt minutt eller noe sånt. Ja, den er grei. Jeg må kaste ned noen knivsikre hansker ut av vinduet, så er jeg tilbake. Så det tar bare et par sekunder. Knivsikker han skal faktisk, det er jo... Det er fullt tanken. På hele tiden. Skal du ikke bare ut og hover og stikke høyt opp da, så ingen kan ta det? Ja, det kan vi for så vidt gjøre. Det er sant. Men det... Nei, jeg spawner 10 kilometer unna, så du må rett og slett bare flyge bort hit, du. Ja, det er Men greit. nå mistet oss night vision min, så jeg kan ikke flyge uansett. Ah, faen. Jeg kan stikke bort nærmeste gun store. Jeg blir helt, spring helt bort til øste. Ja, jeg kommer litt sikkert før det, så... Ja. Åh, det er fullt av infit. Tror du bare skal ha veldig langt til helvete, Veke? Åh, det er skit på meg! Overleder du? Jeg håper det. Jeg ikke ser skade, da. Jeg er jævlig langt unna her nå, jeg får. Ja, det er bra. Mission complete. Good job capturing the helicopter. Yay. Ser to infis. Jeg tror det er han på C, ja. Bare far den her og du, tror jeg. Jeg bare begynner å skyte. Jeg bare holder det stabilt, ja. Det er ikke players, det er... Nei, det er players, det er ikke NPC-er. Ja. Det var en, eller var det to? Der er det en til. Han drev å gjemme seg bak... motsatt side. Jeg flyger rundt. Kjem en bil rett under oss med noe, bare vi. Ok, den kan du ta etterpå. Bare litt lenger ned, tror jeg. Jeg er ute over nå. Ja, han er på andre siden igjen. Ok, det kommer Ifrit GMG på veien. Der vi først så han grønne bilen. Så hvis det bare er helt stabilt, så der kommer han. Jeg er bare ute over. Håper han ikke er bra aim, han... Hvor du ser han? To biler, faktisk. Shit, no. Der, ja. Fast, ikke helt tracer rundt, så. Du... Treff et par her. Jeg vender. Og går litt opp. Jeg tror ikke... Skal jeg gå etter her? Ja. Vi får ikke. Ja, jeg ser han en rød. Ikke... Det er skyt på oss. Ja, bare hold stabilt. Jeg er til å være på. Faen, det er sånn... Ligger stabilt, og så hokker det sånn. Faen. Der, det var han. Ene. Hvor er fritt nede? Jeg vet ikke helt hvor han ble her. Ja, jo. Samme retning. Langt unna... Der, ja. Er han våpen? Han er GMG. Han okay. Treffer han oss da... eller bra igjen. Men... jeg treffer bilen en god del nå, da. Så bare kjører du. Du går litt nærmere. Ja.
Han heter Dart Pete, i hvert fall, han fyren. Der har han springet på veien, bare holdt seg vilt. Klart. Faen, det hokka i sånn 20 sekunder. Jeg har nok eller under kontroll. Åh, jeg glemte det. Damn.